lite mat. Ja, mat er ikke stille, faktisk. Åh, han ble bommet. Nei, da. Jeg kunne jeg medic. Jeg gjorde ikke det jeg kom inn her. Det er noen som slår hverandre her. Åh, de skyter, men ikke bare meg. Jeg legger meg i senga. Hva gjør vi? Jeg har ikke pist, jeg har bare pistol. Jeg går. Ja, kanskje vi skulle stikke ut. Jeg skal sjekke døren. Der er den fyr. Han er oppe. Han går opp. Jeg tror det er dumt. Jeg går helt opp. Prøver. Jeg klarte meg. Han er ytterst på trykket sitt. Åh, det er to der. Ja, de som har drept de to her oppe, har hoppet ned. Ok. Hvor er det hvitkasshusa? Ser ikke. Høyre. Jeg tror jeg skal prøve å hoppe ned litt, jeg. Nå er de på midten på triple shit. Begge to? Ja. Vet du, Aldor, jeg går på hvitkasshus. Gjør det. Det er det faen ikke et våpen her, du. Så det var ikke hvitkasshus? Jo. Og der, ja. Tror du omkaster... Jeg har ikke hatt valgene prøve å kline trynet deres når de... Jeg tror du omkaster decoy. Enemy soldier incoming. Enemy soldier incoming. Jeg føler meg som en plantasjeier på... Bra. Jeg klatrer opp på toppen. Han er på høyrehuset. Ja, jeg er nede ved hvitkasshuset. 15 sekunder igjen. Fy faen, du er god. Og du står inn og venter ved hvitkasthuset. Gjør du det, ja? To står og venter ved hvitkasthuset. Og så blir det stående her nå. Kom igjen, kom tilbake. Jeg kommer til deg. Eller stikker du av? Nei. Jeg har downet han igjen nå. Jeg går inn oppe. Nei, det var jævla skjønt. Kan du dekke meg hvis jeg tar bomben? Skal vi prøve. Har vi tatt dem? Nei, vi har ikke det. Nei, ikke. Vet du hva? Nå... Vi må ikke være her for lenge, sånn at vi blir tatt. De har stukket, de. Ja, da tar jeg loadet. Ja, gjør det. Og så pusher vi han ene, som er mot der nede, som du ser. Ok? Ene som er... Det er én som er, det er én den veien her, liksom. Ja, ja, det er en bot. Ja, vet jeg. Vi løper og tar han, og så kommer vi til. Nå er det, nå begynner det å komme folk. Ok. Nå er det... Nei, synd ikke. Her. Alvor, jeg har fryktelig lite kuler. Så her, jeg legger den på veien. Ja, jeg vet da faen. Rett over oss! Han fløy. De fløy. Ja, de skal ned til... Nei, han har landet, han har landet. Ja, ja, men de skal ned dit, de. Ok. Gutt min, stå stille. Ja, ok. Før du går opp.
Fuck. Kjøper Uran. Jeg har boks med armor. Jeg kjøpte munitions. Hører fortsatt kassa her oppe, faktisk. Blir på nede venstre huset. Casher i huset, den er ikke tatt det. Veldig bra. Det er det. Ja, de er to der nede. Ja, for vi luta jo ikke her. Vi, det var jo bare oss og de. Nei, jeg vet da faen det. Jeg fløy jo med en gang, altså. Hostile. Kjøpt ut. Ut. Jeg følger meg på lufta, men kom. Vi må være samlet, synes jeg. Ja. Jeg skal bare se om han kommer på et av de to lysene. Skal jeg poppe ut av, eller vil du vente til viktigere ting? Han har ikke selv. Nei, jeg tok ikke med en gang. Jeg gjør sånn, jeg. Åh. Moving here. Det er han. Så er det to ganger der. You're being dragged by an enemy squad. Evade and survive. Be advised, UAV is exiting the area. Da er det han der. Oi, dobbelt. De to der. Ja, men de er på vei opp for å ta oss. De gutta pusher. Kom deg til meg nå. Jeg kommer. Ikke dette her. Da kommer de gønner på de der. De skal voldta oss. Er det de fra, er det de fra bilen? Ja, ja. Nei, det er de fra de som tok... De som tok... Jeg er på bussa. Nede der. Kjøp på stasj. Mottatt. Hvis vi får precision eller band, eller sånn på stå, hopper rundt. Dit eller rett ned? Jeg hopper til høyre, og så inn i under taket der. Ja. Jeg er ikke sniper. Hvorfor vil du ikke ha sniper lenger? Smålandet sa du at endelig løsna det, og det var du... Ja, gi meg penger da. Skal jeg kjøpe meg en sniper? Nei, du må ikke, men... Jo, nå skal jeg. Du er jo liksom egentlig... Du er jo en sniper by profession. Jeg er en dyktig gutt. Litt ned i stigen nå, gutten min. For nå har jeg medium backpack, så da kan jeg stå fennekken. Jeg bare føler veldig ofte at sniper er bra der og da. Og så må det gå, og da er det mye bedre å ha SMG. Men, og da har jeg... Ja, ja. Men da har jeg ofte ikke råd til å kjøpe den på veien, eller tid. Ja, vi ser ikke loaden herfra. Å, Halvor, de er på taket til høyre. Høyre, han er på stigen. Nei, ikke gjør det. Kraftig en god del. Det står liksom akkurat ved døra. Jeg vet trappa det. Trappa han andre. Han er ikke prøvd å snike seg opp. Fokusere på han i stigen hvis han prøver seg på det. Vi går rett ned. Rett ned. Inn i rommet vårt. Plate opp hvis du kan. Plater. Nei, jeg har ikke plate.
Ok. Åh, oh, jeg har cracket ham nå så jævlig. Skader. Sitter du klar? Ja, jeg fikk hit. Det tatt av sin egen precision. Har jeg laser på veggen? Ja. Har jeg det? Ja. Tror du det? Har du tatt opp SMG-en din? Ja. Jeg er rett utenfor til høyre, begge to. Ja, ja. Det var dem som laser, tykk jeg. You evaded the enemy tracker. Good work. Shit, bad guys! Åh, oh, Halvor, ta ham! Nei, jeg er død. Fitte slitter. Jeg gikk tom for kuler i Fennecken, han hadde ikke playt. Åh, nei. Han trengte jo bare poppe tre skudd med, så var jeg død da, for jeg hadde jo ikke playt på meg. Jeg hadde ikke playt på meg, så han hadde jo bare trengt å bare poppe tre kuler i meg. Nei, jeg hadde ikke playt særlig. Jeg hadde, men jeg hadde ikke playt det. Jeg gjorde det som en klok mann sa. Dr. Gerhardt. Dr. Josef Mengele. Og hvor bare, ta meg det. Du ligger død som spekesild i motvinnet. Ja, nei, det er vann. Men min PO laget, jeg tror ikke jeg hinner. Han er på lag med camper. Ja, jeg kommer ut. Bra. Der. Ja, det ser ikke ut. Har du fightet noe? Nei. Jeg har fightet noe. Ja. Camper, han tok begge to. Ja. Den ene som ligger på... På putten. Tar vi den på putten, eller tar vi den? Ja, vi tar den i bayen til Ida og Katrine Ørnevik. Hoksa. Men, den her er det sikkert mange som trenger seg til å ta på. En hidden. Tror ikke noen kommer til å stupe ned på den her. Ja. Vi skal interrogate dem. Oi! Hva er det? Det er også en precision på oss. Ok, ikke mer med en gang. Jeg har to stykker i luftet her. Ja. Ah, jeg blir skutt på. Fra lenge bort. Ja, de er bak oss. Jeg er dems, men... Ja. Faen, jeg har ikke AR eller, vet du. Jeg aner ikke om han kommer. Han gjør noe. Han kommer. Bra, Alvor. Kommer en til flyvende lenge frem, ser du det? Ja, men hva skal han? Han går ned i et høle.
Han har bare pistol. Han er jo bare nydelig. Når jeg ser han fyrer et par skudd og sånn. Pjom! Jeg har lite kul her. Ja, skjern oss. 20 AR. Jeg har mye AR, men jeg har ikke... Jeg har mye SMG, men ikke AR. Ja, oi! Åh! Er det fra andre siden, eller? Det er fra det tårnet til høyre for det tårnet, tror jeg. Åh, nå fikk jeg litt AR. Jeg fant en sånn hidden catch. Nice. Jeg svømmer dypt nå. Det ligger en fyr. Det står en fyr. Han må komme ned. Nei. Han har mye hidden catches rundt den lille pynten der. Tre stykker, i hvert fall. Det er en kust på taket der. Ja. Og... Det er så morsomt med sånne... Jeg skyter det fra 3000 meter med AR, jeg. Kom... Oi, noen prater. Da er de nærme. Ja. Ja. Han gikk i vannet. Han gikk i vannet. Her. Moving. Ta meg igjen. Han tar meg ikke vann. Ta meg igjen da. Ser faen ikke. Gi meg. Jeg må inn i, jeg kommer meg faen ikke fra det for pulte. En kule igjen. RPK. Jeg lurer til han andre, skal se om jeg finner noe her. Bare ta hans her, så får jeg i hvert fall 75 kroner. Oi, Halvor. Durable og... Selv. Nice. Og det ligger noe her der. Fann, det var bra. Ja, meget bra. Enda en hidden catch, da. Fyper litt av armrest, men det har du vel. Han er bakom å si. Har du ikke platter, eller, gutten min? Jo, jeg tar i. Ja, for jeg har fant en platter bak. Hva er det med gutten min det var nå? Gutten min? Ja, det er titt. Jeg? Nei, jeg. Feite rødskjegget jævlig. Oi, var det du? Ja. Vi går opp her. Køber. Nei, ikke kjent deg for 5 øre, men... Nei, nei. Her kommer vi rett inn i terminalen. Jeg tror jeg har beina gjennom meg et par ganger. Ja, det har vi nok. Her er det luta. Det må det gjerne være. Jeg hører en kasse her. Oi, kasseapparatet. Mange av dem også. Eller to, jeg tror. Selv, igjen. Da er to selvs. Nice. Her er mer plate, hvis du trenger. Jeg har jo en god del plates, da. Ja. Prøv å prøve mer AR. Ligger her. LMG rounds her. Hvor? Kom til meg. LMG rounds her. Alright. Hva kikker vi på den døra vi kom inn i? Hva fryktelig stille han. Hva er det, Albert? Så jævlig mye. Nice. Å fordele litt. Vi må nesten bare holde oss. Jeg tror ikke jeg går ut og kjøper ting, ass. Nei, nei. Jeg bare tenkte hvis vi må forbi den. Ja, ja, ja. Skal se hva jeg har. Ja, nå sparer jeg på en tripit armvist, den som jeg ikke trenger. Marking new safe zone. Ja, det er jo. Det var plates i stedet. Platter. Ok, tilbake. Vi må ut av hele dritten. Dette er... Da går vi med en gang. Hvor vil du gå? Storm med en gang.
Gjennom, eller? Ja, fordi det sitter sikkert folk her og der. Garra. 31 pers. 18 lag. Faen, jeg har miner, jeg, som lethals. Det er litt dritt. Jeg har to forskjellige. Jeg kan enten gå ut eller gå videre bortover. Hva gjør vi? Jeg følger deg bare. Hvis den gassen her går som pokker, da... Oi, lastebil. Ja. Advise you move to the safe zone now. Nå har vi ganske mye bak oss. Altså, mye... Hvor ja. Folk kan komme. Only 25 left. Keep up the good work. Jeg er ut. Følger deg. Moving! Ikke. Ja, det gjør jeg. Kommer ut igjen til deg nå. Forbi. Høyre eller venstre? Høyre. Se folk langt der bak. Ah, shit. Jeg ser folk langt bak til høyre. Ja. Vi kan vel. Fordi de løper liksom. Det der er jo bare bensinstasjonen, er det ikke det? Jeg har tagget til venstre. Skal vi gå frem til muren der i hvert fall? Ja. Jeg ser ikke bak der, litt for der. Har du noe luftangrepp? Nei. Ingen verdens ting. Kan vi gå gjennom her? Vi må passe på det huset. Nei, det kan vi ikke. Pass på det huset der. Jeg passer på det til høyre. Her løper de. Jep. De fighter. Ser ingen fra venstre. Forløpig. Hotellet er halvveis spist opp. Nå er jeg over. Det er ikke innenfor. Det er... Åh, det er innenfor i muren der! Det er ikke dumt det, altså. Mindre de kommer bak oss. Det gjør de ikke. Jeg er vel så vidt innenfor det. Du, din jævla. Anal forbryter. Åh, jeg er ikke innenfor. Jeg går inn til huset her. Det er mine på innsida. Så det. Hør du snakke. Her løper det en fyr. Jeg kommer til å rotere venstre bak muren her, Alvor. Jeg kommer til å gjøre det nå. Jeg tror... Ok. Og opp i høyden. Pass på det huset til venstre her nå. Ja. Ja, der kommer han ut. Det var dårlig av meg, Lars. Han burde tatt. Han løp mot huset igjen. Mot alt. Vi er innenfor akkurat inntil her. Pass på litt til venstre mot han. Hører du løping? Ja, han er ute. Seks slag.
Faen, det er mange lag, ass. Folk på taket her. Ja! Stokken. Ja. Fuck. Her nede. Fitt, ta på den jævla lua, da. Opp på taket, opp på taket. Jeg går opp. Gjør det. Jeg tror det er folk til meg her. De hoster. Jeg kan ta meg inn for å stå tak her. En her! Du er jævlig god. Jeg kommer til å dø, gass. Jeg har self. Han er til venstre for meg. Ok. Han er bak her et sted. Det er bare han, tror jeg. Det er det. Han er under meg. Ta med ro. Her, kommer du ut døra. Han løper inn igjen. Ja.